Jeg heter Mateus Wikel, jeg henger akvakultur på Stranda VGS. Jeg har praksis hos Hofset, Bugane, i Storfjorden. Det beste med å gå med naturbruk, det er bedriftbesøk. Se hvordan mat blir produsert, se masse forskjellig og oppleve nye ting. Det jeg gjør på anlegget her, det er å være med på runde på ring, være med på å avluse, kjøre litt båt, heise med kran og masse forskjellige oppgaver. Jeg anbefaler virkelig å søke naturbruk på Stranda VGS.